blir det alternativ jul påske igjen? Ja, det blir det. Ja. Det er, vi er så takknemlige for det. Vi har 2 års pause. Vi har hatt rett og slett for få til å hjelpe til med det. Og så har nå Rudi kommet som et friskt pust med flotte ideer og flott lokal her på Leivøy som det skal være på. Og ikke minst energi til å få det i gang igjen. Så ja, det er bare helt fantastisk. Hvem er dette for, alternativ jul? Det er for alle. Det er veldig viktig. Det er ingen som spør om hvorfor du er her, hvis du mener deg på. Altså, hvis du har lyst til å komme, så kommer du. Så enkelt er det. Det koster ikke noe. Vi er helt uavhengige, altså, det er ikke noe politisk, det er ikke noe agenda bak det, for å si det sånn. Eneste er at det er rustfritt, men det er igjen for at alle skal kunne komme. Så det er bare rett og slett å være sammen og ha skikkelig, koselig, gammeldags norsk jul. Det, så enkelt er det. Vi flytter nå til feriesenteret her på Leivøy. Og det innebærer også at noen av gjestene, vi tenker særlig barnefamilier, kan få lov å overnatte her. Sånn at de slipper å haste hjem sent med trøtte unger, men kan bare ta det videre her. Så det er litt spennende, synes jeg. Hva vil du si at du blir med på dette da, Rudi? Nei, det er jo noe som er et viktig tema, synes jeg. Jeg har egentlig alltid støttet opp under alternativ jul, og synes det er en utrolig fin ting. Så hadde vi VM-festen på Storebotten, og det skulle jo være egentlig et gratis arrangement, og det kom jo mye mer mennesker enn hva vi trodde. Og da fikk jeg ideen med å høre med gjengen om de ville være rett og slett med å sponse på alternativ jul for overskuddet vi hadde i kiosken. Det var mye pølsesag, altså. Det ble jækla mye. Vi var nesten 1000 mennesker der. Så de ville egentlig donere hele kiosksalget ut til alternativ jul. Og det synes jeg var utrolig flott. Og da ville jeg takke firmaene som var med der. Da hadde Espeset Bil, da hadde Nobi, da hadde Viknes, Aske Dekkelegging og Hefø Bygg. Og ja, hadde ikke det vært for de, så jeg tror ikke vi hadde klart å få i gang hele greiene her ute på Leivøy. Det, altså, folk er veldig positive til alternativ jul, men veldig mange har jo sine tradisjoner på julaften. Sånn at det å få frivillige, særlig på julaften, når vi trenger det mest, det er ikke så lett. Så hvis du kunne tenke deg, liksom, please kom og hjelp. Det er kjempekoselig, du vil ikke angre. Ja, vi skal vel egentlig klare en opp imot 100 stykker, det er vel det vi egentlig har sagt, så en grense, så et makstak. Så ja, så ønsker vi å åpne opp 89 leiligheter, så de kan få lov å overnatte her i ett døgn. Der de får litt julestevning og ja, julefrokost og kan være med her på julaften. Ja, så vil vi veldig gjerne takke Tide. Før så har det vært store problemer med å få gjestene her, for mange av dem har gjerne ikke bil selv, og på julaften så går ikke noen busser og sånt. Og de skal nå i år stille med busser, sånn at vi får alle gjestene både til og fra. Og det er kjempebra. Så vi beholder veldig mye av det vi har gjort før på samme måten, men så får vi noen nye ting som gjør det enda bedre å håpe med. Så det er bedre kunne ikke det være. Jeg gleder meg til jul.